Hallo folkens, hjertelig velkommen til en helt ny video. Nå er det tre duo-wins med Void, så bare kos dere. Shum! Ja, det kan jeg. Ser ut som jeg får veldig bra landing på. Ja. Oi. Kom igjen til båten. Ja. Da finner du. Ja, du pushet ned. Nice! Get, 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 get. Det er flere folk her. Ale. A few moments later. Ja. My heart is begging me to get the hell out of my head. Nice. Got it. Nice. Nice. Kommer det til den her nå? Nice, tok han meg med. Yes. This is great banter. A few moments later. Oh hell no. Nei. Nice. Well done. Okay. Nice. Jeg siste fyren. Ærlig. Hva skjærer denne videoen mye, ja? Ok, folkens, det var alt jeg hadde fra denne videoen. Jeg håper dere likte at jeg liksom klippte sånn at jeg bare fikk med kills og sånn, så det ble sånn der effektive spenning, ikke sant? Så hvis du likte det, må huske å bang! Smelte like-knappen og ja, abonner, fordi nå er det helg, ikke sant? Så ja, ha det bra. We'll be right back.